GP her. Kom og bli med, så skal jeg lære deg å gå på ski. Diagonalgang benyttes i slake motbakker. Det handler om balanse og rytme. For å få til tyngdeoverføringen må du først tenke på å sparke den ene skia bakover, og derav så flytter du trykket over på den andre skia. Du prøver å skli godt på begge skier, men du skal aldri ha mer enn én fot i bakken på diagonalgang. Når det gjelder overkroppsarbeidet, søker du etter å få til en fin pendel på armene, og isettet på stava er parallelt med den ene foten.